Alle som har velkommen tilbake til Maldivene vlogg. I dag så starter vi dagen med å løpe. Så før frokost så tar vi oss en liten løpetur. Men vi kommer til å løpe. Jeg tror vi skal løpe over på noen overwater-hus. Det er sånn hus over vannet. Jeg kan sikkert filme litt og vise dere hvordan det er. Men kult at du ser på, og følg med. Ja, da var det vel jeg som vant. Grunnen til at jeg ikke snakker så høyt er at pappa er litt foran meg, og ja, nå begynner han å løpe, så jeg tror ikke han var så fornøyd med at jeg vant over han, men det var jeg som vant! Jeg vant! Seieren er min! Seieren er min! Jeg har vunnet! Seieren er min! Men jeg kom på en god andreplass! Den er ofte den beste, og det skal jeg feire. Ja, etter vi har løpt så skal vi spise frokost, så nå drar vi til frokosten, så du kan jo gjette hva jeg sitter på nå. Sikkert. Hold like this, with the card. Yeah, that's a trick. Alle sammen, da kjører vi tråkkeball. Ok, da skal vi på hotelldirektøren sitt et cocktailparty, tror jeg. Så det blir bra, det. Tror jeg. Ja, da skal vi snart spise middag, så det blir den siste middagen her på Maldivene. Det er trist og leit, men såpass går ikke an å gjøre med det. Så jeg får bare markere at jeg har vært her. Bare følg med. Herman Dahl, past livet, Maldives. Please call 112. Please call 112. Det var den videoen. Nå er jeg også ferdig med alle Maldivene-vloggene mine. Og i morgen så må dere huske å se på Magnus sin vlogg. Den blir dritbra. Dere må sjekke den ut i morgen. Så må dere kose dere masse videre. Så gjerne lik denne videoen hvis du synes det var en bra video. Og gjerne abonner, det hadde vært utrolig hyggelig.